God morgen, ny dag. Det 11. november, jeg har bursdag i dag. Det 12. november. Jeg har bursdag i går, jeg har ikke. Vi tenkte å dra på litt urban utforskning. Det vet. Da har vi kommet oss frem til der vi skal gå ned under bakken. Jeg filmer den veien her for å anonymisere stedet litt. Jeg kan ikke oppfordre folk til å begynne å gå ned i elver. Er du klar? Ja, da må jeg bytte batteriet. Nei, hva er det? Ja. Yeah. I am not insane. I am insane, but not that insane. Sånn er det. Det litt vanskelig når det mye av, altså. Hva man sier? Mange bekker gjør en stor å. Stor å. Og det et godt eksempel av her, altså. Ja. Det blir mye vann. Ja. Så da smelter vi en annen tunnel som har fisk i seg. Til de andre. Det har vært superkult å utforske. Husk gjerne å subscribe, like, kommenter. Så snakkes vi snart.